Jeg er ferdig. Nei, alle gjorde det. Grisegutt. Hvordan forbereder du deg til jul? Grisegutt. Hvorfor er du handelferdig av julegaver? Ja, det blir vel en tur på kondomeriet på Lillejulaften da. Hvordan forbereder du deg til jul? Nei, kjøre noe mor på bingo da, og... ja. Hvor har du jo familien til jul med deg? Nei, det er sånn bein er ribba at jeg tar noe eller ei tjukk pølse og... Har du handelferdig av julegaven til jul? Det er en lykka trøffel. Hvilket forbered du å vandre deg til jul? Din søndagsdagen! I minst er noen du tøker deg sånn! Og du vil være frem! Er du en gang? En mål! Har du handlet deg av julegaven? Nei, du ikke forstår. Jeg er nettopp ferdig med norsk ord, så jeg gitter å snakke så bad norsk. Hvilken forbered du deg til jul? Kjører masse taxi, og det er julesesong, og masse taxi må søres, og slukter halet alle i garasj, ikke lov, hehehe. Hvor har du og familien til julmiddag, julaften? På julaften, de skal vi åpne kebab, og alle i familien blir glad når vi åpner kaffe, og ja. Har du handlet for deg julegaven? Jeg har tenkt på ham, og slukka. Jeg har tenkt på ham, og slukka med ham. Hvordan forbereder du jula? Slokkebrann. Hvor har du jo familien til julemiddag? Jo, de skal jo opp med flamber til ribba. Og er slokken? Ja, slokken, ja. Slokkebrann. Ja, slokkebrann. Slokkebrann. Bra. Har du jo handlet til julegaven? Nei. Hvordan forbereder du jul? Nei, jeg prøver å jobbe opp litt penger da, jeg får råd til dagens dose hver dag i advent da, men det er ikke alltid like lett da. Hvor har du handlet julmiddag, julaften? Nei, på julaften bare disker jeg opp med en grandis da. Det er på en måte ikke penger som strekker til hele tiden da, etter dagens dose da. Så grandisen blir på en måte redningen da. Har du handlet for deg av julegaven til jul? Nei! Hvordan forbereder du til jul? Nei, det blir bare stress, ja. Hvor har du og familien til julemiddag på julaften? Nei, jeg tappet mer høve til søvn, da vet jeg! Hvordan forbereder du til jul? Nei, dusje da. Hvor har du og familien til julemiddag? Nei, det er noe av de som skal komme til å data i dusjen, da. Hvordan forbereder du deg til jul? Nei, jeg holder ut kornbann og denisene og... Ja, kornbann, ja! Ja, det er kornbann, ja!